Her inne barnebuffeen. Vi har laget og kreert et eget rom på barnas premisser, som i år hagen. Vi på et konferansehotell rett over veien for dyreparken i Kristiansand. Her har de bygget hotellet helt om for å aktivisere spesielt de minste gjestene. Det er bare 2 måneder siden investor og eneier av dyreparken Per Bråten gikk hardt ut mot turistnæringen i Norge. Man kan ikke bare ha hoteller som står ute om natten som ingen vil annet enn bo i. Man må ha aktiviteter, og med dagens utvikling med alle mulige slags form for PlayStation etc. så krever også fremtidens gjester en helt annen aktivitetsnivå. På Quality Hotel har de tatt investoren på ordet. Jeg tror at han har helt rett i det han sier, og vi har tatt det på alvor, og vi prøver å gjøre vårt beste for å skape gode opplevelser for de som kommer til oss. Det gøy å leke sånn med dette her, og leke på lekerommer og sånt. Hele 89% av alle nordmenn bruker hele eller deler av ferien sin i Norge, viser en fersk undersøkelse Infact har gjort for Lego Games. Jeg tror at man må tenke nye tanker og også høre og lytte til de gjestene som bor hos en og se hva de trives med. Bjørn De Brits og familien har bodd 1 uke på Quality Hotellet de siste 15 somrene. Vi har vært litt rundt forbi av forskjellige sammenhenger og hørt andre som har vært ute og reist, men vi har ikke hørt om eller opplevd noen som kommer opp mot dette her. Dere kommer igjen. Som kaptein Sabeltann pleier å si, vi kommer alltid tilbake!